Jeg var betatt på første date, med andre date, jeg tenkte sånn, wow, she's good. Og så går vi opp ved Karl Johan, og så kommer vi til toppen der hvor Eger er. Og jeg ser jo at der står det et skikkelig kamerateam, og ser at det er programlederen i Skal vi danse, Anders Hoff, som driver og har sånn på gata intervjuer og sånn. Så får jo Tarjei og han øyekontakt, og da er det bare sånn, Tarjei, kom hit, bli med, bli med. Så vi ble dratt inn i musikkquiz. Det var jo mega klein hele den situasjonen der, fordi midt i intervjuet så plutselig jeg bare, er dere på date? Og bare, sier han det? Ja. Og vi bare ser på hverandre og bare er sånn ja. Super klein latin.